Bakover så vil vi nødt praten når det blir to linjer, så må vi være med raskere. Når de kjører den korte inngangen, Ellie. Hvor Ellen? Når de kjører den korte inngangen med kamp, så vet jeg at du kommer tilbake med en gang, så vil de droppe deg. Da du med på neste. Sånn at vi klarer å være på det. Vi vet at hun kommer tilbake når hun går halvveis, så går hun tilbake med en gang. Angrepsmessig når det ligger 5-1, det mange muligheter. Den duellen med målvakta, det jo ikke det at hun god, men vi skyter litt for naivt der. Sørg nå for å få det ordentlig ut i hjørnene. Og så ha mye mer trua på det. Det fin start, men vi må være råre i huet alle sammen. Se her, i de situasjonene, vi må sørge hele tiden for at vi kommer fart inn i ball. Fart inn i ball, så utfordrer vi. Kom igjen!
Der er vi masser herovre. Det er så fint, nu sidst der går man fra 0 grader. Ja.
Vi tager lige, skift af jer, så Nora går ud med det, kommer ind. Vilde går på venstre 2. Heino kommer stadig ned i bunden, så lige øje med, hvornår hun når ned i bunden. Nogle gange løber hun kort ind. Okay, Henny går ned på venstre fløj, eller venstre kant i forsvaret. Jeg tror, vi skal prøve at holde det lidt mere simpelt. Vi tager lige forsvaret først. Vi skal have mere fysik. Ja. Altså, hver gang de kommer rundt i de her bure her, så mister vi hele tiden fart. Vi mister hele tiden her. Også når de laver bakkryds op, lejebilde, taber højt. Vi taber højt i her, når de ligger rundt. Ja. Vi er nødt til at komme med en lille smule mere tryk. Nu får vi lige et angreb eller to mere her, eller så går vi i 6-0. Hvis vi går i 6-0, så rykker vi vildt derover, og så kommer vi hen ind. Ja. Thank you.
spåring till SVN nummer 25, Henne Reistad och två minuter utvisning till spåret på spelet nummer 33, Byrå Mestarskick. Thank you.
Vi går till pause efter 30 minuter så stigningen är upp till det stora här till. Ja, mina damer och herrar, det är pause I kampen mellan Esbjerg och Storhamar, Danmark-Norge. Det är inte den enaste kampen vi ska köra mellan Norge och Danmark idag, och vi har... Opsak her I Bokpartner Arena klokka halv åtte, så da det mer
komma och få sig ut av ikväll. Mindre enn om avstemning for Stora Mars Vesto spiller inn på mobilappen. Det bare å gå inn. To stemmer har dere vært, og det gratis å stemme. Vi gjør oss klare for andre omgang, og det Stora Mar mot Esbjerg. 30 minutter av spill, stillingen 11 til Stora Mar 19. Thank you.
Thank you.
Thank you.
forsvarsmessig nå, så når du står med det laget de gjør nå, så må vi i hvert fall følge med på alle blinde kantinganger. Det så vi nå, men det greit nok. De duellene vi kan ta der nå, kan vi være med det laget de står med nå, så kan vi være dritkompakte. Men vi må vinne mer på første duell, for de får lov til å serve så fint. Så vi må være enda tøffere, mye tøffere på ballarm. Så er vi enda råere på det. Jobb med tettheten, få den lille ekstra høyden. Pakke rundt linje på Nora. Så det er mye fint nå i de første 18 minutter. Nå skal vi fullføre. Bytte begge kantene. Martine, kjører vi 2C fra deg. Greit? Bytte I og heldig plass da. Ja, dere bytter plass først. Og så bare fortsett, men når vi kommer til det siste biten nå. Se på hun I Kristensen, hun går ganske tidlig. Sett den balljeveren I mål nå. Kom igjen! Thank you.
Esbjerg med nummer 18, Rette Ferrandor, som er med støttespår i kvartet til deg. Venstre hånd i angrebet. Tag lige angrebet bagefter. Hvis begge vi går opp på Mette, så ruller du til å komme til meg. Ja, ja, ja. Hvem er det vi mangler her i forsvaret? Vilde. Vilde Beis. Jeg har stått der, og Beis har stått der. Ja, men du er i angrebet, Vilde. Er det... Nei? Ja. Det er Nora. Ura. Ja, det ser vi lige tilbage efter. Det finder vi ud af, om vi skal stå på en venstre to der. Fire højre, ellers er der ikke så meget. Vi sørger for at få sluttet over. Nu har vi 7 minutter. Løb ved med i defensivt og sørger for virkelig at pumpe på dernede. Så går vi bare i... Jeg kommer for langt over her. Kom på det krysset. Vilde kommer seg inn, ok? Ja, ja. Jeg tror Vilde ute, ja. Hei, nå kommer jeg rundt da. Ja, ja. Vi kommer! Ja, ja! Team! Espe! Er du med også? Nei, Vilde. Ja. Mange venstre to.
Østberget. Og Storhamar vinner 1-0-22-3. Lige vi lover hinanden lige at slutte godt af her 3,5 minut, og nu vil vi lige gå lidt ned i tempo, og så er det teknisk fart begynder at komme. Så for at blive ved med at gå all in det, vi laver. Vi kører fransk højre med falsk bakkryds. Falsk venstre, fransk venstre. Fransk venstre. Vi har jo klart et før, og så er det simpelt. Ja, men det er relativt simpelt, håber jeg. Vi har vildt stående der. Fransk venstre, falsk bakkryds. Undskyld, Heino, det var det, jeg mente. Fransk venstre, hjulet kommer rundt. Dobbelt aflevering til Mette. Hårdt på. Julie lidt tidligere rundt. Heino ruller rundt på screeningen. Mette går aggressivt på der. Når Julie kommer rundt over til Nora, som ligger der, har mulighed for den der. Okay. Team Asger! Til Storhamar.
6. Jeg har ikke brikker, det er samme. Moa, du ligger her, 1, 2. Olivia, du ligger her, 2, 3. Så kjører vi rundgangen over, så trykker vi. Anniken, hun kommer i midten, og se om det blir splitt i midten. En avslutning og et mål. Da klarer vi det, da har vi under to siffra. Kom igjen! Her kommer det! Her kommer det! En avslutning. Bare rundgang, og så trykk fra Ellie. Jury, det er rekordet utlagets beste spiller i Europa-premien, den deles ut av